planeten min og friheten min. Og et fint kort med en unnskyldning. Men jeg lurer meg! Det er liksom greia mi. Så nå tar vi denne greia her og bruker den på den greia der. Og så skal jeg virkelig slå meg løs rett gjennom døra til det nye hovedkvarteret mitt. Ok, Nattlinja. Slutt på moroa. Nei, den har nettopp begynt. Supergekko show! Hva er denne til? Ananastrygg, byentrygg. Nå setter vi i gang. Jeg er jo i gang. Ananasen er viktig, Gekko. Vennene våre kan ikke lage fruktsalat uten. Jeg vet det. Hva sa du, pusherobot? Ape i hovedkvarteret? Her borte! Zombie! Klarer ikke å ta meg. Jeg er inne, ikke du! Pippi Trøbbel! Ok. Så du kan løpe litt grann raskere. Fint for deg. Og kanskje fint for meg. Mester, din geniale oppfinnelse er ferdig. Abonner for å finne flere videoer, og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.